Sverre er svært takknemlig for diktet Musikkens gjenkomst, som ble skrevet spesielt til CD-en Musikken og folket. Og diktet utgjør første sporet på CD-en og ble lest av forfatteren selv. Pål Helge Haugen er en av de største lyrikerne i sin generasjon. Han har en svært allsidig produksjon, lyriker, prosaforfatter, dramatiker, librettoskriver, gjendikter, og som deltaker i deler av den nynorske bibeloversettelsen. Og han har vært svært opptatt av å skape kontakt mellom lyrikken og andre kunstarter. Og her et sitat fra Vårt Land, Alf-Ketil Valgomo. Pål Helge Haugen er en forfatter som tidlig tok opp dialogen med sine haugianske forfedre, og er i stadig dialog med de bibelske tekstene, samtidig som han har gått opplesen på nyere litteraturteologi. Han reformulerer på så mange måter det tradisjonelt religiøse inn mot det moderne. Han er den mest tradisjonstunge modernismen vi har, en sentral og stor forfatter. Sitat slutt. Den musikeren som Sverre gjennom alle årene har jobbet mest sammen med, er Oddbjørn Stakkeland. Og det var Sverre sitt ønske at han skulle være her i dag. Da Sverre kom til Kvinesdal i 1977, var Oddbjørns nettopp. Men det gikk ikke så lang tid før snekkerhammeren ble byttet ut med hammeren i klaveret. Oddbjørn er en meget dyktig musiker, allsidig og med en spesiell habilitet. Og han behersker vår skuld, ragtime, jazz, pop og med hovedvekt på klassisk. Oddbjørn har gjennom årene jobbet trofast i kulturskolen, samtidig som han har spisset videre på egen kompetanse. Og for tiden så tar han timer hos professor Kara Patsten ved Chopin Universitetet i Warszawa. Så velkommen, Olga. Ja, her i dette rommet har Sverre møtt folket i glede og i sorg. Og i gudstjenestens pulserende liv gjennom kirkeåret. Og jeg kan bevitne at han har gått i glede. Og hva er musikk? Lydbøyler som forplanter seg? Jeg må si, jeg har aldri sluttet å undre meg over energien og lyset som blir formidlet når Sverre spiller. For det å være komponist har gått parallelt med arbeid i kirka. Og det passer fint å ha en lys på CD-en Musikken og folket her. Dette er en produksjon for orgel basert på folkmusikk. Gjennom far sin, Trygve Petterstø, fikk Sverre del i en rik tradisjon av danser og slotter. Og da jeg spurte Sverre om å karakterisere fjortlandsmusikken, så brukte han to ord. Skarp og mild. Ja, noe av denne musikken har en mildhet, eller en ømhet, som får oss i kontakt med de gode dagene, med sol, nyslått høy, og tilhørighet. Men denne produksjonen fører oss også over havet, mot de britiske øyer, og tilbake til Shakespeares tid omtrent. De engelske dansene, som Sverre har brukt, ble utgitt av en forlegger ved navn John Playford. Disse utkommer på noter, men Sverre har gjort sitt utvalg gjennom øret. Det vil si,
at han på London-besøk julen 2011 fikk en brent CD i hånden med eldre opptak av disse dansene. Og gjennom å lytte til disse har han gjort en uttak. Så CD-en inneholder musikk fra Norge og fra England. I kveld skal vi få høre tre spor fra CD-en, og de andre musikkstykkene på konserten speiler noe av komposisjonene ellers. Det vil bli salg av CD-en i kirka og på menighetssenteret etter konserten, og inntekten av salget i dag vil gå til menighetssenteret, som arbeider for folket i bygda, og har noe for hele mennesket. Musikken kjenner gliande, som på meier i snø. Lange skjeve tak mot deg, står stilt et smart sekund. Tøyer jente fingre mot anledet ditt og rører deg. Hør snøen glide nyare på meienes sine. Tette, små, vibrerende punkt, steingjære,
vill rose, svarte stråk, bleikraut utfalling. Slite og hate og glede, sammenfallende hus i vinden, å nei, du knekker i oss, jeg reiser meg og forbanner deg med mørk musikk. Øyra ditt, på botnen av brønnen, bleikraut åpen, med kvite, menneskelige kanter. Anleta, marmorerte alder, som kjem fra årelate det syngende treet. Rosens fåren i sine silketaumer, drømmen om kornen som renn gjennom fingrene, en gylden sol bryt fram. Foten trør takta i det mørke vattnet som tøyer seg etter deg og vil ha deg. Og over oss røystene, menneskelige og låge, langs med det stive graset mot steinen og tørsten med steinen, i regn og vind, og veldig regn.
Jeg vet ikke om jeg klarer å følge opp det fyrverket ligger. Den første teksten som jeg las, ville gjerne skulle stå helt alene, men jeg kan si et par ord om den. Den heter Musikk av jord, stein og folk. Og det var naturlig å ta med en kveld som denne, der vi blant annet også feirer utgivningen av Sverres nye CD, som jo heter da Musikken av folket. Den er skrevet opprinnelig til, eller som en slags hylling til den type folkemusikk som jeg er vaksen opp med, i Øvre Setesdal, der vi, jeg og kona mi, bor, og også unger og barnebarn som samtidig går i vei, bor deler av året. Og der er det nemlig slik at innan en avstand på en 15-16-17 kilometer, så har jeg nå samlet cirka 30% av Norges folkmusikk er lite. Så det er et livet miljø, kan man si. Og dette var en tekst som på en måte prøver å bruke samme metoden som jeg opplever at den gamle folkmusikken i Setesdal bruker. Jeg har en av mine folkemusikk-kompiser der oppe, han sier, du skal ikke forstande musikken, du skal bare lye, du skal bare lytte. Og det er noe av det, det er en god læring for oss som skriver også, og handler om å lye. Jeg skal lese to tekster, som på en måte også har med samme miljø å gjøre, men det kunne like godt ha med dette miljøet helt å gjøre. To tekster som heter Den gamle salmene og Den gamle haugianeren. Salmene. Stundom å høre over snømoer med et svart kledd følge når noen flyter for godt. Stundom er et lågt rom der et gammelt menneske har setet lenge alene. Eller når de baker, når de henter høy til hesten. Det henter vi bak orda, høyre noe annet enn det orda sa. De var eit med landskapet. De følgde linjene i et gammelt anledd. De linda seg kring deg, de krøkte og strekte seg som en arm. En stillferdig storm. En høytidlig prosesjon. Mange røyste i en røyst. Også om det nødvendige. Start opp. Ta lampen med, la den brenne. Så den gamle haugianeren. Såpass oppi året er jeg at jeg møtte den siste rest av den gamle haugianske, reinhaugianske Røsla, som da var i ferd med å forsvinne, men som hadde sine representanter i aldersgruppene mellom 80 og 90 innfremleister i Vokshåk. Min pappa var en av dem. Fyrkanta og tett i kroppen, nøye i alt arbeid, det skulle være rett. Tok vare på de små tingene. Hyssing biter og knytter sammen. Kroket spiker som kunne benkes og brukes. Han så en emne der andre så en vedbrant. Av og til gikk han som bar han på en stor, tung bør. Av og til lo han, nesten uhørlig og lenge. Når han ble spurt om noe,
tenkte han seg godt om før han svarer. Vi hørte han aldri synge de gamle salmene, hadde han inne i hovedet. Arbeid eller helg, det samme. Guds ord som heimebakt brød og hverdagsbukser. Alle åra som en skugge i hælene hans. Dagene fjuge som skott. Han gikk inn i hver natt som var det den siste. Let døra varsomt at etter seg. Thank you.
Sverre som har bedt meg om å bruke bunaden i dag. Da måtte jeg jo gjøre det, for det passer jo fint en mørk november å ta fram bunaden. Men den symboliserer også så fint folket. Fordi denne bunaden har jeg arvet av min mor, som har arvet den av sin mor. Og den er gammel. Denne understakken har nok bestemor mi brukt ut i slotten for omtrent 20 år siden. Så den symboliserer fint tida som har gått. Og vi skal jo også se hvor tida som kommer. Karakteren ligger videre på programmet nå. Det tilsier at nå venter vi med applausen til hele programmet slutt. Og det neste diktet som Pål Helge Haugen skal lese, det har Sverre spesielt bedt om. Og det er diktet Guds barne og mor hans. Ja, det blir en litt mer enn et dikt, faktisk, det håper jeg jeg vil påle. For jeg må tilstå at jeg har likt å tilstå med en eneste gang. Og jeg har skrevet 6 operaer. Det er jo mange som regner som noen ikke skal drive på med. Av forskjellige grunner, og noen av grunnene skal jeg ikke nevne en gang. Det liker ikke de som driver på med den kunstarten. Men det heter jo at opera er det mest kostbare og dyreste jeg kan drive på med, bortsett fra krig. Det koster noe mer, men operaen er nesten billig. Og det er helt sant. Men jeg har skrevet 6 stykker. Jeg kunne ikke gi meg noe først av det. Det er noen av oss som har en spesiell forhold til den formen. Og gjerne mener at opera ikke er bare det klassiske repertoaret som man gjentar og gjentar og gjentar, men at det hele tiden må skapes nye. Og jeg kan også heldig at 5 av 6 operaer er produserte, og den 6. skal arbeide nå for å få produsert på Island, en islandkomponist. Jeg skal lese nå er en scene faktisk fra en opera, som heter The Maid of Norway, men den er skrevet på norsk, selv om den har engelsk språklig tid. Og jeg skal forklare kliperen av denne merkelige kliperen. Det er en opera som ble bestilt av Bergen Europeisk Kulturby 2000, altså år 2000, og den ble utframført i Håkonshallen. Og det var komponisten Kjell Havestad som skrev musikken. Handlinga i opera går til å føre seg i Bergen på slutten av 1200-tallet, som var en brytingstid i norsk middelalder. Eirik Magnusson, senere kong Eirik Magnusson, spiller en stor rolle i operaen. Han var sønn av Magnus Lagabøte. Og da far til Eirik, altså Magnus, døde i 1280, så ble Eirik utropt til konge over Norge. Da var han 12 år. Det betydde selvsagt at i praksis så var det mora Ingeborg som styrte landet sammen med sitt riksråd, som hun på ganske snedig måte satte sammen selv. Erik Magnusson ble regnet som en veik ungdom. Han hadde blant annet vansker for å gå etter pall fra hesten. Det var mange som mente at en krøpling til konge, det kunne han ikke ha. Og det var en hard tid på slutten av 1200-tallet. Det var mye strid. Norge var i full konflikt mellom kongemakt på den ene siden og kirkemakt på den andre siden. Så
som førte til at blant annet erkebiskopen måtte forsvinne ut av landet. Og det som en vil kalle Noregsveldet var da på det tidspunktet i ferd med å smuldre opp. Det gjaldt først og fremst øyene vest over i havet, eller ritene borten øyene og så videre. Og på toppen av det hele så gikk det som det som regel går, det ble uår og spolt. Og senere så klarte Erik å sette i gang en katastrofal krig mot Danmark og den tyske hansastaten. Så hans ettermæle i norsk historie er ikke det mest strålende. Ja, dynastiske, eller om du vil politiske grunner, så ble Erik Magnusson gift med Margaret, som da var storebror til den skotske kongen Alexander. På det tidspunktet var Erik 14 år. Margaret, derimot, var en voksen kvinne på 22. Året etter så ble det født disse to, dette umake paret, en lita dotter som ble kallet Margrethe etter mora. Men dronning, altså den engelske dronning Margaret, den skotske dronning Margaret, døde i barnsen. Og det var denne vesle Margrethe, dottera, som fikk kallenavnet The Maid of Norway over hele det, kan du si, Nordsjøområdet. Og det navnet lånte vi. 7 år gammel ble Margrethe sendt til Skottland for å giftes, hun også. Igjen av politiske grunner, men hun kom aldri fra. Trolig så døde hun underveks på Orknøyene, tror jeg. Men omsenda er ikke helt klare, og etter hvert så begynte mange rykte å gå på folkemunne. Kanskje hun ikke var død likevel. Alt dette, den veldige forklaringen for å kunne gi en bakgrunn til den scenen som nå følger, og vi skal prøve å reparere en scene fra denne operaen. Den går før seg like før Margrethe ble sendt bort fra Bergen, og altså 7 år gammel. Og i denne scenen så hører vi en såkalt Maria-vise. Den hadde jeg skrevet, nyskrevet på denne operan, men den ber med seg ekko og minninger fra middelalderens folkelige Maria-viser, som fanns over hele Europa. Nå skal jeg prøve å lese og reparere denne scenen så godt jeg kan. Det vi ser for oss på scenen er omtrent som det var en barnslig visjon, eller kanskje et gammelt folkelig skilderi, som jeg sa i gamle dager. Der er Jomfru Maria. Det er en jordisk kvinne som allikevel ikke er helt jordisk. Og hun sitter med det nyfødte barnet på fanget og våker det forsiktig og synger på barnet. Midt i Marias vågesorg for Guds barnet, så kommer vesle Margrethe inn og blir stående og lytter i utkanten av dette billetet. Og Maria synger. Vesle barn, som er så meg, og fyller meg med glede. Du er sendt fra himmelen til oss som bor der nede. Engelen bar ord til meg, han sa, jeg skulle eie deg, du kom, og var vidunderlig, og fylte meg med glede. Ennå kan jeg kalle deg og gi deg mat og varme. Snart skal du bli værig ut til fattige og arme. Der er menneske som lir. Der er sut og der er stri. Der er hard og usel tid for fattige og arme. Du skal jage hatet bort
og gjeld trælar kringen. Du skal bære ord om fred til heile verden. Når du ut i striden dreg, vil jeg følge dine steg. For ingen har elsket deg mer enn jeg i heile verden. Maria ser opp. Jeg legger merke til denne beste jenta, den beste Margrethe, og sier: «Kom hit til oss, Margrethe Kongsdotter.» Og beste Margrethe nærmer seg for sitt, og svarer: «Kjenner du meg?» «Maria, jeg kjenner deg godt, Margrethe.» Og Margrethe: «Er det du som er jomfru Maria?» Og Maria svarer: «Visst er det jeg. Maria bevar meg. Vil du se ham?» Og hvis Margrethe går helt bort til og ser, så pin han er. Og Maria svarer: «Han er det fineste som har kommet til verden.» Maria stryker vesle Margrethe over håret, og Margrethe ser seg ved Marias føtter. Der syng Maria de siste strofene av vågesongen for Margrethe og Guds barne. Så lenge som du kan, så mor dig kan du kvile, så skal du slå øvo opp. Og la meg se deg smile. Du skal vekse, veslebror, øve heilagt verk på jord. Den bør du være, er tung og stor. Men så mor din kan du kvile. Det kommer en dag som mørk og vondt. Da står jeg ved din side. Når all vår skuld blir lagt på deg, og du må døden lide. Jeg stryk deg varlig over kinn. Når sorga kjem og gjør meg blind, jeg vet at døden aldri vinner. Når du er ved min side. Så kjem det et skimrende lys som samler seg omkring den vesle skapnaden til Margrethe. Og blir borte.
Her det tekstet som jeg har lukket ut, som knyttet til den gamle messas ulike messegjelder. Altså, dette er kort form av messa, derfor så heter hele den sekvensen er missa brevis. Og det tre tekstene som jeg skal lese er da knyttet til messegjelder. De Gloria, Credo og Sanctus. Jeg tror nok at forholdet til musikkverk bygd over den klassiske messeteksten har spelet større rolle enn noe ting annet, større rolle enn teksten, for som en slags jeg vil ikke kalle inspirasjon, men en slags bakgrunn for disse tekstene. Vi starter med Gloria. Åh, hvor du er fager, min huna. Borta for oss, i det skimta, i en uventet glenne i skogen, i det som drev forbi de blinda øvåre, blinda av det veldige, det namnløse, det som teier på tusen tungemål som en storm. Eple som dunstet i bakken framfor tøtene våre, vekta av et nyfødt barn mot hendene. Den uventa meningen som bryr seg gjennom oss. Sorgfri taket. Den forsiktig oppreiste kroppen, omlindet av det ufortjente. Og verden som tilgir oss grønt, enda en gang, hvor du er taket. Ikke en spurv til jorda, heller ikke du, min bugna. Credo. Den store elva fell til ro, og så kvelden, tung og gyllen honning over elvebreia. Flyt ut og stillnar den og når vi kjem fram, og alt til sist kjem til alt, oppfyllande i dette tause gjennomstrømde rommet, førtida, atomtida, gjennomdrømt, som bare det verkelige kan være. En enkel kveld, noen få tanker lagde i kross, som ved til et bål der vi verner oss inn i natta før oppbrotet. Vi er så flyktige at vi knapt rører jorda. Vi skal bryte leir før morgengry og gjets. Vi teier med en glørende døyr hud, lytter etter røystene i den mørke lufta over oss. Røystene på vei heim til Gud. Bærføtte, sårføtte. Så den tredje av deg jeg har plukket ut fra messedetene. Sanktus. Svart sol, klart destillert mørker. Hildring, fikser billetet, dødens omvending til sin innside.
Lengst inn i skuggen ei oppkome, ei kjelle og noen som drikker. To slag nåde, som ei fjør gjennom kosmos, som en stein. Thank you.
Toner
sångarna reiste det som väntar till dig blir påkallad slik att dig kan gjenreisas. Dig heimsøker oss, dig kjem ut av skuggelandet, skimrande hildring längst inne. Skuggarna åpner sig, deler sig, släpper musiken igenom, hör skuggarna lukka sig igen. Att de röstene, sångene, musiken som söker oss och finner oss hemma. Ett regn av röster fallande över oss, kravande och igenkännelige. Och en musik som färdas i det höga eller det låga, i stratosfäriska passager eller korridorer djup under jorden. En stad inne i musiken är lyden av vår egen röst. Den är som skuggen av de röstene som har varit. Det som var har reist sig upp en bostad i det som är. När du går in öppnar musiken sig, tar emot dig och rejer ett rum för dig. Musiken som en delt pust, den möter oss her i framtiden med en bön om att världen må förbli. En buktande linje genom tia, en tråd, en renning i en väldig väv som omsluter oss och lindar oss in, ett kläde med stora skölder, infärgat av det som var och det som ska komma. Rust, jordslag, fläckar av sorg och glädje. En lyttepost, en låna, en del av allt. Och den stora sången om allt. Morgon av knippling, kvällens mutter, perlemor, solflater, vibrerande sträng, det helt nära och det helt stilla, det helt utsatta, helt beskyddande. En bön om att världen må förbli. Arbetet som helt fram, bortan på det mogliga och det umogliga. Sorgen, sången, sårat och lekt. Och här är vi, lyttande. Lyden av ett barnhjärta, lyden av en gammal kust som saknar och stillnar. Is och eld. Dörrar öppna. Uväntad hemkomst. Igen